Da skal vi se på hvordan vi tegner grafen til en funksjon når vi har en definisjonsmengde, altså en begrensning i maks og min. Når jeg nå skal legge inn en funksjon, for eksempel, nå skriver jeg i feltet her, y er lik x pluss 3, så har jeg kanskje en definisjonsmengde, sånn at jeg må da starte med, i stedet for å skrive inn funksjonen, så skriver jeg med bokstaver funksjon, f, u, n. Så ser du det, at når jeg bare skriver de tre bokstavene, så får jeg fram flere valg som er ferdig i GeoGebra. Da velger jeg den midterste her, som det står funksjon, start, slutt. Sånn, og da kan jeg legge inn funksjonen, og nå sa jeg x pluss 3. Da legger jeg inn den der, x pluss 3. Flytter jeg meg med piltastene, det synes jeg det lureste å bruke, sånn at da hopper den bort på startfeltet, altså det som står som startpunktet i definisjonsmengden. Hvis definisjonsmengden her for eksempel går fra minus 2 til 10, så skriver jeg her nå minus 2. Flytter jeg pila bort til, altså en pil til høyre, og da blir sluttfeltet markert, og nå skriver jeg 10 der. Da betyr det at jeg skal nå tegne inn funksjonen x pluss 3, og definisjonsmengden er fra minus 2 til 10. Så når jeg trykker på Enter-tasten nå da, så ser dere at da blir funksjonen tegnet inn, og dere ser at den har en startpunkt på minus 2, og den har et sluttpunkt her på 10. Så da begrenser den seg til mellom minus 10, minus 2 og 10.